Velkommen til Solgt. Dette har jeg gledet meg til lenge. I dag så skal vi tippe pris i Florida. Vi er på sydøstkysten av Florida, også kallet solskinnstaten. Milevis med strender og opp til 250 soldager i året har gjort dette til en feriefavoritt for amerikanere og nordmenn. Området er også en magnet på kjende og velstående mennesker. Her ligger luksuskåkene på rekke og rad, og en rekke amerikanske filmstjerner legger ferien sin nettopp hit. Sol og badeliv er alltid populært, og med en snitttemperatur på 25 grader så skjønner du hvorfor folk reiser hit. Men nå skal vi se hvordan de bor her. Det er tid for visning. I dag skal meglerne få bryne seg på en leilighet med felles svømmebasseng. En stor klassisk amerikansk villa like ved kanalen. Og moderne hus med privat basseng. Lag 1 består av Anders Langtin og Henriette Holte fra privatmegleren i Oslo. På lag 2 har vi Marianne Thomassen og Tone S. Krøsle fra Sørmegleren i Kristiansand. Vi er på Gardermoen, og dere vet fortsatt ikke hvor vi skal dra. Hvordan kjennes det? Veldig spent, må jo få lov til å si det. Det har vært mye tenking og mye gjetting hvor turen går. Har dere noen mistanke om hvor vi skal dra? Jeg tror vi skal langt. Ja, vi har følt litt med her og sett. Ja. Ja. Vi har spekulert og spekulert og pakket mye. For sikkerhets skyld. Alt av det. Ja. Men da kan jeg fortelle hvor vi skal reise. Okay. Ja. Vi skal til Florida. Så gøy! Ja, kom igjen, da drar vi da. Ta med koffertene. Vår reise i Amerika startet i Deerfield Beach, som ligger bare 5 kilometer fra den populære byen Boca Raton. Stranda her er reknet som en av de reneste og mest miljøvennlige langs Gullkysten. Første stopp er en mer moderat leilighet, men i et populært strøk. Bygget er fra 2012. Leiligheten er på 110 kvadratmeter. Avstand til strand 400 meter, og avstand til flyplassen 37 kilometer. Da var vi i Amerika, klar for første visning. Veldig spente. Vi er jo det. Ja, vi føler vi midt i Florida. Det er kjempespennende, rett og slett. Vi skal opp i 4. etasje her på en leilighet. Ok, lekkert. I leiligheten finner vi stov og kjøkken, 2 soverom og 2 bad, samt utgang til terrasse. Her åpner vi en majestetisk stor dør, og så kommer vi inn i stov og kjøkken. Ja, så koselig, hæ? Ja, kom. Og utsikt, da, hæ? Ja, flott, det. Altså, du får den der følelsen av volym, luft, ja, lys. Det er fantastisk på minne, egentlig. Ja. Men litt sånn rart å komme inn. For du kommer jo bare rett inn på kjøkkenet. Ja. Det er ikke noen gang eller noen ting, men de har kanskje behov for det samme yttertøyet og alt som vi har hjemme. Da. Nei, det er ikke så masse jakke her i Florida. Så vet amerikanerne går inn med sko, så her kan vi gjøre det med god samvittighet. Ja, vi gjør det med god samvittighet. Alt er jo stort i Amerika. Se på den komfyren. Jeg sa jo på den. Og jeg er egentlig ikke noe flink på kjøkkenet engang, men jeg la meg til at herre er king size. Her skal det seiges og brases. Men det var jo et veldig fint kjøkken. Altså pent, nøytralt kjøkken i leiligheten. Så da skal vi få lov å se på et soverom. Det var et stort soverom. Det var det. Det var det, synes det. Everything is big in America. Alt er større i Amerika. Ja. Og det er jo da du på en måte føler litt sånn der kulturforskjeller. For i Norge, så hvis du skal kutte ned på noe, så er det jo gjerne soverom og sekundærrom gjerne. Men her var det plass. Men gjør de mer på soverom enn det vi gjør hjemme? Kan du begynne å lure? Ja. For jeg hadde jo tatt litt av stua, kanskje, og brukt for større stue. Ja, for det her er jo rett og slett på størrelse med stua og nærmest kjøkkenet. Så det er jo 2 soverom i leiligheten. Men egentlig ganske lite med 2 soverom på 110 kvadratmeter. Og så vet vi jo i Florida, så her er det orkansikre vinduet. Ja, det er det også, ja. Det må man ha. Det er ikke noe fare for at palmene kommer flyvende inn. Kom inn. Takk. Det er et veldig stort, fint bad. Ja. Ja, absolutt. Stor, deilig dusj og... Her vet du, du har plass til hele familien inne. Alle. Men det er jo veldig liksom, gode kvaliteter på alt sammen, synes jeg. Så det ser jo veldig bra ut. Og så er det jo det som er ganske vanlig, at man til hovedsoverommet da har et privat bad. Ja, ja, for det er et bad til. Ja, ja. Som ligger til det andre soverommet. Ja, ja. Og da
har vi jo balkongen. Så fin. Ikke veldig stor, kanskje, men fantastisk at vi har glass, for da får du liksom med deg alt, ikke sant? Hadde du satt deg ned nå uten glass, så hadde du jo ikke sett så mye. Nei. Fin stor terrasse, men jeg vet ikke helt om jeg ville, hvis jeg skulle kjøpt leilighet her, om jeg ville kjøpt med denne utsikten. Ja, du har jo stranda andre veien da, så du ville jo... Vi har nok det mye å si, men den veien der borte vel sikkert litt trafikert, og de der ubebygde tomtene, men for all del fint utsyn, liksom. Og så veldig fint med det der... Badebassenget. Ja, men ikke minst det der vanns... Altså, du hører den fontenen som går der nede, synes jeg er en fin greie. Vi får ned og se på bassenget, da. Ja, gå ned og se på det. Så deilig! Må spare det beste til slutt. Og nå økte prisen med en gang, altså. Det helt fantastisk. Det heisen ned, og så rett i bassengområdet. Og så føler du at det en del av din egen leilighet, egentlig. Det var jo fint, men det kanskje litt lite. Ja, det jo en del leiligheter som skal dele på dette her. Ja. Leiligheter. Ja. Men selvfølgelig så det jo også veldig nær til stranden. Altså, kanskje vi bruker det mer? Kommer jo an på. Ja, ja. Jeg synes bare det hakker mer enn et barnebasseng, at det er også for voksne. Det er utrolig bra. Ja, og så er det så utrolig eksklusivt når vannet bare forsvinner over kanten sånn. Føler du er in paradise, faktisk. Da er det bare den hyggelige biten som gjenstår. Det er nemlig tid for å legge inn bud. Er dere klar? Ja, vi er klar for det. Vi er klar. Vi går for det. Jeg sier lykke til. I mellomtida så skal vi få vite litt mer om hvordan bostadmarknaden i Florida er. Hvem er det som kjøper seg feriehus i Florida? Ja, men det er folk som har en tilknytning til Florida. Folk som, eller egentlig en tilknytning til USA. Ofte så er det folk som har studert i USA, folk som liker den amerikanske kulturen, kanskje liker de amerikanske biler. Folk som rett og slett har lyst til å også komme et sted hvor det er varmt om vinteren. Sannheten er at hvis du kjøper en bolig i Spania, eller Grekenland eller Frankrike, så er det ikke nødvendigvis varmt i januar eller februar. Hvordan er markedet for feriehus i Florida? For de som kjøpte etter finanskrisen, så har de jo alle tjent veldig godt, da. Den gode nyheten er at vi er langt ifra tilbake til det nivå vi var da prisene falt, som var i midten av 2011. Så det er gode muligheter stadig til å gjøre en god investering her. Leiligheten er veldig lekker og gjennomført. Mm. To parkeringsplasser. To soverom. Det er ikke en toppleilighet. Det så ut som det var et flere etasjer her. Mm. Balkong. Basseng. Den er ganske ny. Sånn som jeg ser ut av vinduet, så tror jeg ikke vi er på det dyreste området. Nei. I hvert fall. 4 minutter å gå til stranda, men allikevel så vet jeg liksom ikke om beliggenheten er helt 100. Nei. Det tenker jeg det spiller like stor rolle her som hjemme. Er vi liksom pluss minus 3, 2,5? Eller hva tenker vi? Jeg tipper... 3... Kanskje mellom 4, 3, mellom 3 og 4? Det kan ikke være 3 og 4. Er det kanskje litt høyt, eller? 4 er kanskje litt mye ut? 2,5. Det er jo med 2,5, tenker jeg. Ja, 3,5, 4. 3, 6... 3, 6, 90, da. 3, 6, 90. Ja. Solgt. Ja, men skal vi bare si 2,5? Vi gjør det. Det er det vi har i maven hele tiden. Hæ? Solgt. Solgtbredden min, ja. Leilighet med felles svømmebasseng. Hva var mest avgjørende for budet dere la inn? Det vi diskuterte mest og snakket mest om var vel kanskje beliggenheten, som ikke syntes var 100%. Og så syntes vi kanskje at den var litt lite arealeffektiv. Altså at vi syntes det var 2 soverom på 110 kvadratmeter, syntes vi kanskje var litt lite. Ja. Beliggenheten er jo viktig. Hvordan vurderte dere den? Vi var jo litt inne på det samme, at vi vurderte liksom at det var ikke helt nærme sjøen, og så videre, og kanskje ikke toppen, top of the hill, tror vi. Ikke. Laget fra Oslo, de la inn et bud på 3.690.000. Lag 2 fra Sørlandet, de tippet at leiligheten var solgt for 2,5 millioner. Oi! Ja. Nøkterne sørlendinger. Jeg synes vi var ganske nøkterne. Men... Ja, det trodde jeg også. Denne leiligheten var solgt for... Hvor mye tid er det nå? 3 millioner 400.
Ja, da vi klar for en ny visning. Ja, dette lover jo bra. Hva tror dere vi skal nå, da? Nå skal vi i båt, vet du, så jeg har en liten tasse som står der og skal ta oss med til neste objekt. Det er ikke mulig! Dette er helt fantastisk. Dette gleder vi oss til. Kom og bli med. Supert! Ja, hva syns dere om dette, da? Det er jo en opplevelse. Helt ut av virkeligheten. Ja, jeg føler vi er inne i et eventyr nå. Hæ? Nei, når vi kjører rundt her, så må det jo være en sann glede å jobbe som eiendomsmegler her. Ja, få lov til å bare gå inn og så selge de husene her, må jo bare være en drøm. Er dere klare til å finne et hus vi skal tippe pris på? Yes, ja. Ja. Det er vi. Nabolaget så OK ut. Det er et helt OK nabolag. Ja. Solid nabolag. Så da har jeg plukket ut denne saken til dere, da. Den? Ja, den der? Den der. Ja, du, så stilig. Byggeår er 1972, og huset er på 371 kvadratmeter. Tomt 890 kvadratmeter. Avstand til flyplassen 63 kilometer. I første etasje har vi stovekjøkken, stor garasje, toalett og en liten hybel med eget bad og garderobe. Glede å få lov å invitere dere inn. Stig på, damer. Åh, så nydelig! Dette var noe annet. Var dere ikke skuffet når dere kom inn? Nei, nå var det en åpenbaring. Veldig gøy! Ja, og så er du så nærme vannet at du har kontakt med vannet. Det er liksom ikke noe fjernt. Det er jo rett gjennom stua nesten. Men her har du jo da en stor stove med en liten sånn baraktivitet her. Og så har vi en litt sånn festlig toalett inn der. Ok. Oi! Hvordan synes dere dette var? Gull! Og dette her er faktisk en lokal konditor som har dekorert dette rommet her. Er det det? Ja. Det er kakepynt. Det er rett og slett kakepynt. Ok. Altså, det var jo spesielt. Jeg vet ikke om man hadde gjort det hjemme. Det tror jeg ikke. Men det er jo morsomt, da. Ja. Men det er nesten sånn når noen har tatt seg bry med å gjøre det. Når noen har gjort det, så må du beholde det. Det er, ja. Det er tross alt fem andre bad som du kan bruke til daglig dag. Og her har vi kjøkkenet, vet du, som er en åpen løsning, vet du, med bar her, da, så du kan stå og vente på maten. Det er jo der. Og så kan du se ut mens du lager. Hva skal det være? Skal det være en liten mimosa? Ja, det hadde vært bra, vet du. I et øyeblikk, så kommer den. Helt supert. Se her, og lekkert. Ja, hva synes dere om kjøkkenet? Vi må jo se litt på innhold også. Ja, hjemme i Norge så er det litt udatert, den type kjøkken, eller ganske mye udatert, egentlig. Men her, du forbinder litt med, det er litt USA, er det ikke det? Det passer her. Ja, det gjør det. Tror vi må si det. Det er litt grovt og litt voldsomt og veldig profilert, på en måte. Ja. Og så er det jo deilig da man har etestove her i Amerika også. Den klassiske stua. Jeg kan jo tenke meg det, altså, dekke opp til middag her og sitte og se ut her. Ja. Det er helt, det er ganske greit, altså. Det er jo sånn drøm, det er jo det. Og så er det patrioter her. Det er det største norske flagget jeg har sett på noen flagg. Det må jo tyde på at det er nordmenn som bor her. Ja. Litt misunnelig, må vi si. I andre etasje er det fire soverom med garderobe og tre bad. Her får man jo litt den amerikanske stilen med tepp i trappa og på gulvet. Det er sånn at du kan liste deg stille hjemme om kvelden når du kommer hjem. Det er jo smart med tepp i trappen. Hvis barn skulle falle, det gir ikke noe lyd og sånne type ting. Men selvfølgelig kanskje utpraktisk i forhold til å holde rent. Ja. Så her oppe så er det jo da fire soverom totalt, og alle med egne bad. Ja. Alle med egne bad, ja.
Ja. Det har du. Det synes jeg man bør ha. Ja, selvfølgelig, vet du. Ja. Dobbel dør. Skal vi se hva som er bakom der? Ja. Så da kommer vi her. Okay. For et soverom. Dette må jo være bra, tenker jeg. Shit. Tenk deg å våkne opp her hver morgen, da. Ja. Det er jo en hel etasje. En hel sånn TV-stove med både peis og alt mulig. Vet du hva? Det her er luksus. Se på dette. Og det er de som er litt kult med sånne eiendommer. Det der, hva er det de har i tillegg som overhovedet ikke er vanlig? Dette er ikke vanlig. Dette er kult. Hvis du er på soverom. Ja, er du gal. Her. Det er litt råflott. Det er råflott. Hæ? Og så er det jo oppe rett inn til badet. Og det er jo en grei størrelse på. Ja da. Ja. Der har vi alt vi trenger. Og dusj. Nå får se hvor mange det er plass til inni her, eller? Hvor mange tipper du? Dette er sånn ti personers dusj. Ti. Okay. Jeg vet ikke om vi er nok folk en gang til å fylle opp dette her. Vi... Ja, jo. Jo. Og det er såpass, ja. Ja, du kan sitte. Hvis du blir litt sliten, kan du sette deg ned, ta en pause, dusje litt mer. Det er kanskje sånn amerikansk fenomen, man blir litt sliten, så man må sette seg ned. Ja, dette var helt sant. Ja, det her er kult. Dette er kult. Men det er enda flere dører på dette badet, skjønner du. Oi. Og nå da, er jeg spent på om dette rommet kunne falt i smak. Se på den skavplassen da. Her er det bare å sette i gang og shoppe. Her er det bare å fylle opp. Ja. Det er bare Louis Vuitton, Mulberry. Vi har det gående her, altså. Alle damers drøm, tenker jeg. Ja, takk. Og om du har et fint hus, så blir det jo ikke akkurat verre når du kommer ut. Åh, fy søren altså. Dette var veldig flott, altså. Ja. Det er vel noe man får bekreftet en gang for alle, at det virkelig er forskjell på folk, tenker jeg. Ja. Det er dritfint. Du kan jo hente egne kokosnøtter og... Ja. Pina colada. Pina colada. Og så er jo spørsmålet dette med beliggenheten, da, vet du. Altså, jeg synes jo egentlig at det ligger ganske greit til. Hjørnetomt, sjø, båt. Kan være litt sånn generende bølgelyd, kanskje? Du har jo naboer, min altså. Ja. Men se den utsikten over til andre siden. Det er ikke kleine boliger der heller, da. Nei, og når du ser på disse bostadene som er rundt her, så tenker jeg guvernøren er fornøyd med at de har den dyreste eiendomsskatten i hele USA, da, for du må betale 2% i eiendomsskatt i Florida. Han tjener penger. Så var jo det store spørsmålet hva dette her koster, for nå er det nemlig tid for budrunde. Skal vi tippe nå? Tenkte det da. Mm. At det koster, ja, det gjør det nok garantert. Det var 5 soverom, 5 bad. Ja. Gigantisk stue, spisestue, garasje, svømmebasseng. Det ligger jo helt perfekt på alle måter, sånn som jeg kan se det. Det ligger jo midt, altså rett på vannet. Ja, hjørnetomt. Hjørnetomt. For meg her er det bare plusset på millioner. Altså. Ja, her må millionene sitte løst. Jeg føler på meg det. Men hvilken ende... Er du helt oppe på 30? Vi er ikke mot 30. Er vi mer 20-25? Vil det nok vært nærmere 20 enn 30, kanskje? 18-22. Og sånn er det. Det er mye gøyere hvis det er litt dyrere, er det ikke det? Vi kan ikke si 50, bare for å si 50. Jo. Jeg har jo lyst til å oppover mot 25, da, tenker jeg. Si at det er et annet sted mellom 20 og 30, da. 25. Ja. 22, 23, 25, 24, 25. Vi sier 25, da. Ok, vi sier 25. 25? Solgt. 22. Solgt! Jeg er gal. Ja, jeg er sykt med penger. Hus ved kanalen på solkysten av Florida. Hvordan er det å stå her og vente på fasiten? Selvfølgelig kjempespent, men bare sann glede å få lov til å oppleve et hus og eiendom som dette. Det var gøy. Og griselekkert var det. Dere brukte litt tid på å komme fram til en pris. Det var vanskelig. Dette var vrient, altså. Ja, det var vrient. Men sant? Dette fikk vi til. Vi vinner denne. Ja, vi tror det. Vi føler det. Jeg har fasiten. Laget fra Oslo, de la inn et bud på 25 millioner. Meglerne fra Sørlandet enda til slutt på... Er dere ikke spent du nå? Ja. På 22 millioner. Oi! Det var veldig raust! Nå har du litt rart, da. Ja, nå synes jeg det er blatt igjen. Ja, vi har lært. Nå har vi tøffet oss opp. Ja.
Huset ja. Vart solgt for, tror det eller ei, 17,5 millioner. Ja! Og da vet du, da blir det spennende til finalen, for nå står det 1-1. Neste stopp er 5 minutter fra sentrum av byen Boca Raton i Palm Beach. Dette er en by som er kjent for et velstående og høyt utdannet fellesskap. Og vi skal tippe pris på denne moderne enebostaden. Huset er bygd i 2013. Det er på ca. 478 kvadratmeter, pluss et gjestehus på 51 kvadratmeter. Avstand til strand 2 kilometer, og avstand til flyplassen 42 kilometer. Se på det, da! Var det greit, eller? Midt i her! Men det skiller seg jo helt ut fra nabolaget. Vi er jo liksom et sånt veldig up-and-coming-område, da, så du ser at her jevner de små husene, og så ja. Kommer de her opp. Så bygger seg slikt nå. Ja. Se de kule postkassene! Det er som på film. That's America! Åh, tøft! Skal vi gyve løs? Yes! Fram i skoene. Go for it! Vi kjører på. Første etasje inneholdt stor stove og kjøkken, 2 soverom med private bad, vaskerom og garasje. Kom inn, kom inn. Hæ? Oi, oi, oi. Ja, det er jo ikke noe å si på takhøyden. Det er jo helt vanvittig. 7 meter. Ja, det er 7 meter, da. Ja, fy søren. Ja, dette var virkelig tøft. Ja, det hadde jeg ikke sett for meg. Og så er det jo, ja, det er jo polert betonggulv, ja. Ja, ja, det her var grislekkert. Ja, dette var virkelig fint. Ja, dere må jo bli med inn og se litt her. Og dette er da kjøkkenet. Er det god an? Det er det største kjøkkenet jeg har sett i mitt liv. Aldri sett på magen. Det er jo gigantisk. Helt vanvittig. Men okay, vi har vel konkludert med at alt er større i Amerika. Alt er større. Men at det var så mye større, det hadde jeg ikke trodd. Man er jo gjerne opptatt av at skapet skal gå helt opp i takhøyden, ja. Men jeg tror man måtte gi seg på et eller stadium. Ja, det er helt sikkert. Det går ikke! Dette er ikke huset for meg, altså. Nei, det er jeg er for lav på dette huset. Hæ? Men du, nå lurer jeg på, skjønner dere hva dette er over komfyren her? Kan jeg skru på? Jeg tror ikke du skal skru for mye, skjønner du. Fordi at, okay. Selvfølgelig, sant, når du skal koke spagettien din, så orker du jo ikke å gå helt bort her og hente vatten. Det er for langt. Så da må du ha en vannkran her, så du kan ta rett opp i kjelen. Du, det er rett og slett sant. Er det sant? Det er sant. Det har jeg aldri sett før. Og så kommer vi ut til et lite bassengområde. Så kult! Det var et veldig fint basseng med de der småstenene som er limt ned i stedet for å fliselegge det. Det er ikke det du alltid ser, liksom. Nei, bassenget synes jeg var kjempefint. Her er du helt usjenert. Ja. Du kan bade naken her og gå og sprade rundt som du vil. Mm. Så det er jo ikke så dumt det heller, da. Det er ikke dumt det heller. Det eneste du må passe deg for, da, er jo svigermor som har et anneks her. Skrekk og bry! Det var veldig lite kjøkken her. Soverom. Ok. Luftig og grei takhøgde her også. Helt vanvittig. Hæ? Kan du tenke deg den effekten når noen ligger her og snorker? Tenk deg på resonansen her i dag. Jeg håper det er flere som håper. Ja. Men det var et stort, fint rom. Ja. Og veldig fint med bassenget på utsiden. Og så er det bare, altså, just enjoy it. Å, herlighet! Dette blir for mye selv for meg, altså. Det blir det. Det er helt sykt! Og så halve rommet dusj. Ja, la oss gå inn og se, da. Oi! Du, kommer du dusje på alle kanter? Her kan du bli spilt og alt. Det her er disco-spa. Disco-dusj, er det ikke vel? Det er jo rett og slett på størrelse med et vanlig bad. Ja. Dusjen er like stor. Så da er det liksom, skal jeg dusje her i dag, eller skal jeg dusje her i dag, eller skal jeg dusje der? Ja, det er fint. Men det er veldig kul, denne marmoren hadde sansen for. Det er ikke min stil i det hele tatt, men... Det er sikkert dyrt, så det er sikkert fint. I andre etasje er det 2 soverom med felles bad og garderobe, og 1 stove med bad.
se her. Da går vi over broen. Yes. Sin egen, egen lille skywalk. Og der har vi guttebula. Tenkte vi det ikke. Hæ? Herlig. Se på det biljarden, hæ? Så er det jo to soverom til borti her, og med bad og garderoberom. Akkurat, ja. Det må man ha. Yes. Ja, det er klart. Ja, ja, men vi er ikke ferdige enda. Vi må opp der. Ja, så gøy. Enda en etasje. Og hvis dere syns taget nede var lite, så skjønner dere hvorfor. Oh, yes! Hva skal du med det nede, egentlig? Ja, hva skal du med det? Så det er sånn egen bandy? Ja, ja, ja. Det er jo her det var. For det var noe som ikke stemte i sted. Det skurret litt, men det er jo her. Nå skjønner du tegningen. Og så har man jo kjøkken her også, da, vet du. Ja, det var ikke nok nede. Nei, det var... Man må jo ha kjøkken og grill og... Ja, ja, ja. Tenk deg en gutteparty her oppe. Litt bandy. Ja. Litt steak on the grill. Ikke sant? Du kjenner den. Det er jo bare... Little soda in the fridge. Ja, litt grann soda. Nei, yes, det var visst øl de hadde der. Nei, fysj. Og så var jo det store spørsmålet. Hva koster dette huset? Det er 10 forbud, runde damer. Vi gleder oss til å legge inn bud, men det er vanskelig å finne prisen. Lykke til. Go for it. Det er et svært hus. Det er 500 kvadratmeter. Ja. Det er jo det råeste egentlig huset vi har sett. Mm. 4 soverom, masse svære bad. Ja. Altså, har... Takterrasse. Ja. Det er jo fullstendig minimalistisk design. Mm. 2013, det er jo nesten nytt. Mm. Så... Er det liksom da et eller annet sted mellom 12 til 15? Er vi på 10-15? 12,5. 12,5, da. 12,6. 12,6? 12,5. 12,5. Er du klart? Skal vi gå for det? Ja. Solgt! Det skal vi legge, ja, vi legger ut på 12,6. 12,6. 12,6. Solgt. Solgt. Ok. Vår reise i Amerika er dessverre ved veis ende. Hvordan har det vært å være her? Jeg synes det har vært kjempefint. Helt fantastisk. Her kunne jeg fint ha bodd selv, for å si det sånn. Det... Ikke noe problem. Ikke noe problem. Nei. Dette huset vi tippet på nå, hva synes du om det? Wow, det var lekkert. Dette kunne vi bare flytte rett hjem på Sørlandet. Mm. Det tar vi med oss hjem. Mm. Laget fra Oslo, de la inn et bud på 12,6 millioner. Det er bare gale. Helt av! Helt av! Ja, kanskje den skulle ha resonert litt mer. Laget fra Sørlandet tippet at det var solgt for 12,5 millioner. Dette huset ble solgt for 12 millioner. Nei! 800 000. Og det betyr at vår reise i USA er dessverre over. Tusen takk for at du så på.